Når du ble mamma, så merket du kanskje at kroppen din endret seg ganske mye. Og det er greit, så lenge den funker, spør du meg. Jeg personlig er ikke veldig opptatt av hvordan kroppen ser ut, men hvordan den funker. For som naprapat, og som trener for å trene opp mammaer til å ha en kropp som funker, så blir jeg veldig lei meg, for jeg ser at det er så mange mammaer som trener helt feil. Ikke fordi at de trener feil, men de har ikke fått noen informasjon. De har ikke fått nok informasjon. De har ikke lært seg hva som skal gjøres. Og så er det veldig mange trenere som også gir mye feil informasjon. Fordi de rett og slett ikke har satt seg godt nok inn i mammakroppen. Og så blir veldig mange mammaer gående rundt og tenker, sånn er det bare. Ja, ja. Mamma på kroppen min, den har endret seg. Jeg skal vel bare tisse på meg. Jeg får vel bare bruke trusinnlegg. Jeg får vel bare bruke litt sånne store gensere. Og så får jeg litt sånn dårlig holdning. Og så, ja, jeg får bare gå og få behandling da. Gang på gang på gang på gang. Fordi at jeg har vondt. Åh, nei, det er ikke så bra. Vet du hva? Du skal ikke trenge å ha det sånn. Og du skal drite i, rett og slett, å ha en kropp som ikke funker. For du skal ha en kropp som lar deg gjøre de tingene som det du ønsker. For eksempel med det med bekkenmunnen din. Du skal kunne le med veninner. Du skal ikke tisse på deg når du nyser det første nyset. Heller ikke det tyvende nyset. For bekkenmunnen din skal være sterk nok. Den prompen skal du heller ikke være noe redd for at skal sige ut. Og du bare kjenner den vonde lukta kommer. For bekkenmunnen din, den skal støtte deg opp og være tett og solid. Det skal ikke være noe press, det skal ikke være noe lekkasje, det skal ikke være noe promping. Og det, hvis du går litt høyere opp, den der magen, la kiloene være kilo. Den magen skal funke. Og har du en mage som går utover når du spenner den i stedet for innover, har du en mage som blir hengende som en hengekøye når du bøyer deg fremover, så må du gjøre noen ting. For det som er at når den magen går utover, og den henger sin hengekøye, og den er sånn slapp, sånn der gelé-greie som ikke lister noen ting, det er den som er med på å gjøre vektene svagt. Og det er også den som er med på å gi deg de plagene. Den, du vet, den stive ryggen. Du kjenner at det stikker, det brenner, det er irriterende, du føler deg som en gammel kjerring. Når du skal reise opp fra gulvet, så gjør det vondt. Du må stå litt sånn der med rumpa ut før du klarer å komme deg og går og begynne å gå. Det er fordi at magen ikke samarbeider. Og det forplanter seg veldig ofte oppover. Så når det her nede ikke funker, så må du ta ut mer belastning her. Og så kommer dere til klinikken, og jeg må massere, og jeg må trykke, og jeg må tøye. De stive nakkene, den hodepinen, den strålingen ut i armene, you know? Det er fordi at ting forplanter oppover. Og du skal ikke ha de smertene. Det at mammaer går rundt og sier, ja, ja, sånn er det bare. Jeg kan ikke hoppe på trampoline. Jeg kan ikke gå så langt. Jeg kan ikke bære barna mine. Jeg kan ikke løfte de fordi jeg tar for vondt. Slutt! Du skal ha en kropp som funker. Og da vet jeg at det er veldig mange av dere som er usikre på hva dere skal trene. Er du usikker på hva du skal trene? Lurer du på hvilke øvelser som er bra for deg, og hvilke øvelser som ikke er bra for deg? I know. Og jeg vet, og jeg har sett, at det er så mange som har gått til PT-er, og så trener de, og så kommer de til å være, ja, kommer ikke noe lenger. Det ble ikke noe bedre resultater. Og det er fordi at ikke øvelsen har blitt lagt opp til en mammakropp. Fordi at vi mammaer, når vi er gravide, så har det skjedd så mye endringer. Vi bruker kroppen på en helt annen måte. Så derfor så må vi ta visse steg for at vi skal få den sterke, tette, solide mammakroppen som tillater oss å leve det livet som vi ønsker. Og de fem stegene skal jeg dele med deg, sånn at du kan få lære dem, sånn at du slipper å gå på den samme smellen som det jeg gjorde. For uansett om barnet ditt er en dag, eller ett år, eller 25 år, har ingenting å si. Mammakroppen din, den skal funke, uansett hvor gamle barna dine er.
og jeg skal hjelpe deg med de 5 stegene. Og har du ikke fått trent den opp før, så må du trene opp nå. Og du kan vente, men hvorfor skal du vente med å ha en kropp som ikke funker? Eller ha en kropp som funker? Hvorfor skal du vente med å ha en kropp som tillater seg, eller tillater deg å leve det livet du ønsker? Med å leve med veninner, hoppe på trampoline, gå turer i skogen, ha energi, føle seg sexy. Hvorfor skal du vente? Jeg skal dele de 5 stegene. 3 øvelser du bør ta. 3 øvelser du ikke skal ta. Og noen annen godstoff. Det skal jeg dele med deg. Jeg har satt opp et foredrag, så jeg får delt all informasjonen på en gang til deg. Du kommer til å elske det. Og de som vet noe av det som jeg skal dele med deg i det foredraget, sier bare, herregud, du får ingen som fortalt meg det før. Det her jo opplysninger som alle mammaer skulle hatt rett til å vite. Nå skal du få det. Foredraget på søndag. Du klikker på linken under her nå. Og så melder du deg på. Da får du en link. På den linken. Trykk på den. Last ned Zoom. Helt gratis. Helt trygt. Trenger ikke noe møte i det eller noen ting. Du bare trykker på den. Da kan du sende meg spørsmål. Og så kan jeg fortelle deg og hjelpe deg og guide deg. Så at du får en mammakropp. En sterk og tett solid mammakropp som lar deg leve det livet du ønsker. Blir du med? Skriv ja i kommentarfeltet og klikk på linken, sånn at du får den linken som du trenger for at, du skal være med på foredraget. Jeg gleder meg vanvittig mye til å ha deg med. Ses på søndag!